Sånn, da skal vi prate om Bind, som var på kanskje den vanskeligste biten av obligen. Litt fordi at læreboka prata om en undersone. De lagde seg rett og slett en ny sone for sub-eksempel, bla, bla, bla. Mens jeg sa at vi skulle lage en med akkurat samme data, sånn som Tiny DNS, og Bind inneholdt akkurat det samme. Så egentlig så skulle de da egentlig vært master og slave, men det vi lagde, var to mastere. Det vi ikke prata noe særlig om, det var formatet på sonefilene til Bind. Og det her er sånn standardformat som det er greit å skjønne. Og det er, hvis man holder på med DNS-ting, så er det like viktig som å skjønne Apache-konfigurasjonen. Altså det er på en måte den, det her er den måten man utveksler data på. Og det kan dere jo lære dere med en gang hvis dere begynner å jobbe på kontorvarehus og andre steder. Ikke send et sånt skjermbilde med data, men send teksten. For sender du et skjermbilde, så må den du sender det til, lese av og taste det inn med mulighet for feil. Men hvis du sender selve teksten istedenfor, så vet du at da kan man kopiere teksten, og så unngår man feil. For det er noe av det som er mest irriterende, hvis man sender et oppdrag til en registrar, og så blir det feil IP. Da tar det gjerne noen timer eller en dag før det blir fiksa. Ikke fra registraren, men før DNS oppdager det. Yes. Skal vi ta de små tingene som er, da? Den første biten er variabelen TTT, L, time to live. Og den er det vanlig å oppgi, men du må ikke. Da får den en eller annen standardverdi som jeg lurer på om er et døgn. Det husker jeg ikke. Den kan du oppgi enten alle tidsangivelsene kan du oppgi som sekunder, og da sier du ingenting bak. Eller så kan jeg angi en bokstav bak for å angi om det er day, hour eller minute. Men det er altså sekunder hvis ikke det står noe. Så her sier du at alle oppføringer i hele sona skal leve i et døgn som utgangspunkt. Og det kan du overstyre lenger ned hvis du vil. Men det er ikke så veldig vanlig å gjøre det, men du kan gjøre det. Du kan tenke deg at, og det her er ikke helt uvanlig faktisk, at du skal flytte e-posttjenesten din fra din egen e-posttjener til å gå over til Microsoft sitt tilbud. Og da er det viktig å sette time to live på MX-oppføringa så kort som mulig, sånn så e-posten din blir offline så kort som mulig. For at i det øyeblikket du switcher, det mellomrommet der da, hvor folk fortsatt peker til den gamle serveren din, så vil det havne der og ikke bli lest. Hvis ikke du har satt opp noen videresending og tjohei. Så det er ganger hvor man har lyst til å ha enkelte oppføringer, spesielt korte. Det andre man oppgir, det er origin. Og det må man faktisk ikke oppgi. Det kan Bind gjette fra hvordan du bruker fila di. For at du forteller jo hvilken sone den fila her skal gjelde for. Men for å være helt sikker, så kan det være lurt å skrive det. Og derfor så står det. Og der skal det altså stå navnet på sona. Ikke navnet på fila. Så i deres tilfelle så skal det stå LPC 100 og et eller annet punktum himolde punktum no. Også et punktum til slutt. Det står der òg. Og det punktumet til slutt, det kan vi diskutere litt òg. Så en sonefil, hvis det ikke er et punktum til slutt, så er det en relativ adresse. Det betyr at adressen blir det som står der, og så blir origin hengt på. Så i det eksempelet her, hvis vi hopper ned til hit for eksempel, hvor det står www uten noe punktum bak, så betyr det at det gjelder for www.example.com. Samme hvis du har en cname her, så ser du at de har oppgitt hele stien med et punktum bak. Hvis de ikke hadde hatt med det punktumet bak der, så hadde det faktisk blitt www.example.com. Det har blitt hengt på origin. Så husk på det. Og det der er den vanligste feilen alle med DNS holder på med. At de glemmer det punktumet bak når de prøver å oppgi en absolutt adresse. Og det betyr også at du har litt fleksibilitet da i fila di. Du kan skrive de korte variantene som er her, hvor origin blir hengt på. Eller så kan du hele tida drive og skrive det ut. Når du oppgir selve IP-adressen, så trenger du ikke å ha på det punktumet der når du oppgir domenenavn at du trenger det. Så da var vi ferdig med origin. Så, men som sagt, det er navnet på
sona di. Ikke navnet på fila. Så det var noen som gjorde det feil, fordi at man ble litt, når man så i læreboka, så kunne det kanskje se sånn ut. Den andre oppføringen man legger inn, den første reelle oppføringen man legger inn, det er soa-oppføringen. Og da kommer det en rar ting, at den plutselig begynner med alfakrøll. Og alfakrøll, det er rett og slett kort for origin. Så der kunne dere altså ha skrevet example.com igjen. Men bare husk på det, alfakrøllen er bare en representasjon av den samme verdien som origin, for å få fila til å bli lettere å lese. Så denne SOA-oppføringen, den skal være i en dag. Det står det som default her oppe, men der ser du at der har de hatt det med. Det står rett og slett at den skal være en dag. Det er en SOA-oppføring. Det er master, vanligvis, da, som står der. Og så er det e-postadressen hostmaster@example.com. Og så kommer det noe ekstra informasjon. Og SOA-oppføringen er den eneste som har sånn ekstra informasjon. Alle de andre oppføringene ser dere gå på en linje. Og i prinsippet så kan man ta den her også og putte den på en linje etter hverandre. Grunnen til at den er delt opp sånn som den er gjort, er at da kan du bruke og henge på en kommentar bak. Men tar du bort kommentaren, alle de fem kommentarene, så kan du ha alle de fem tallene på rekke og rad på en linje, men det blir mindre lesbart. Dere så at jeg startet opp her med den fila som forklarer SOA-oppføringen enda mer enn det jeg gjør herfra, men jeg hopper tilbake til eksempelet. Men bare vær klar over at det står en mer utførlig forklaring. Det første som er viktig er serial. Det er altså serienummeret til zonefila. Og det viktigste med den, det er at det nummeret alltid må øke. Fordi at når denne zona her blir sendt til en slave, eller en slave spør om det finnes en ny zonefil, så sjekker han nummeret. Og hvis nummeret ikke har økt, eller hvis nummeret har blitt mindre, så sier han at «Nei, den fila jeg har, den er bedre». Og det her er også en klassisk feil, at dere glemmer at det nummeret alltid må øke. Ja? Når du endrer den. Ja, når du har endret noe i fila, så må det nummeret også endres. Altid. Til et større tall. Og da er det to filosofier. Det ene er å begynne med en, og så rett og slett bare øke med en. Ulempen med den filosofien er at nummeret ikke sier noe som helst om hvor gammel fila er. Du kan ikke se fra nummeret hvilken dag den er langt på. Derfor så gjør man det som er gjort her, at det er først årstallet, fire siffer, så kommer måneden, to siffer, så kommer dagen, 24. februar altså, to siffer, og så kommer det et løpenummer til slutt, fra 01 til 99, som betyr at du kan ha 99 endringer i løpet av en dag. Og i mitt liv så har jeg vært oppe i fire endringer i løpet av en dag. Altså det er så usannsynlig å komme opp i 99. Fordelen med det der systemet er at da vet du at den fila her, den ble skrevet i 2002, februar 24. Og det her var den første utgaven fra den dagen. Og når det står 02, så vet du at det er den andre utgaven fra den dagen. Så det der anbefaler jeg at dere innfører hvis dere noen gang kommer til å jobbe i et selskap som holder på med Bind. Men begge deler fungerer. Det må i hvert fall øke. De tre neste her er informasjon til slaven, kun til slaven. Den første sier hvor ofte slaven skal sjekke om det har kommet en ny zonefil. Og der er det to varianter. Det som jeg anbefaler å sette opp, det er såkalt notify, hvor masteren faktisk da sender en beskjed til slaven, det har kommet en ny fil, og så går slaven og spør etter den. Hvis du ikke har satt opp notify, så må du ha refresh satt her, altså den verdien der, som forteller hvor ofte skal slaven sjekke. Så da sjekker han hver tredje time. Det betyr at hvis du legger inn en ny informasjon i masteren, så kan det ta opp til 3 timer før du har kommet til slaven. Og det synes jeg er veldig lenge, så derfor så setter jeg alltid opp notify i stedet for. Det neste, retry, det forteller hvor fort skal slaven prøve på nytt hvis han ikke fikk svar. Altså hvor ofte skal han drive og mase? Og her har de satt et veldig lavt tall, 15 sekunder. Det kan være at masteren er overbelastet, så han ikke har tid til å svare eller et eller annet. Det betyr i hvert fall bare hvor ofte skal slaven spørre på nytt. Jeg synes det der var litt lavt, men det er ikke så mye å si. Expire, det betyr hvor lenge skal slaven vente
Altså hvis slaven aldri får svar fra masteren, hvor lenge skal han si at de dataene han har, er i orden? At de er gyldige? Og hvis du mister kontakten med masteren, så kan jo alt mulig skje. Så hvor lenge skal slaven få lov til å leve for seg selv, alene med dataene sine? Og det er da her foreslått med ei uke, og det synes jeg er fornuftig. Er dataene mer enn ei uke gammel, og du aldri har fått, ikke fått snakket med masteren i løpet av perioden, så er sannsynligheten høy for at ting kan ha endret seg. Og da er det bedre at slaven slutter å svare. Så det betyr rett og slett at når den tidsperioden der har gått ut, så vil den ikke svare på noe som helst, for da er dataene ugyldige. Og det er rett og slett for å passe på at master og slave ikke kommer for langt fra hverandre. Den siste, 3 timer, det forteller hvor lenge man skal lagre hvis man ikke har fått et svar. Ja, den er litt artig. Altså det er egentlig en time to live, men negativ time to live. Altså når jeg spør om noe som ikke finnes, hvis du ser på den filen her, så har han NS1 og VVV og FTF og Bill og Fred. Men hvis jeg spør etter Hans da, hanseksempel.com, som ikke finnes i fila, hvor lenge skal jeg mellomlagre at den ikke finnes? Og det står det her, at da skal jeg mellomlagre det i 3 timer, og da kan jeg prøve på nytt. Mens de positive svarene, de skulle vi jo mellomlagre i en hel dag. Og det der er litt typisk at negative svar, som altså der hvor svaret er at denne oppføringen finnes ikke, det lagres litt kortere enn positive svar. Og det er rett og slett fordi at det skal være relativt fort at man oppdager at nye ting kommer. Hvis du hadde satt den der til, hvis du skal overdrive da, si at man har satt til 30 dager, da spør jeg, finnes hanseksempel.com? Og så får jeg svar tilbake, nei, og så mellomlager jeg det i 30 dager, men dagen etterpå så opprettet det faktisk hanseksempel.com. Og det var jo litt dumt. For da går det altså 29 dager til før jeg oppdager det. Er dere med? Så den der er litt viktig. Den der kalles da en negativ time to live. Og så skal vi se noen annen viktige ting nedover her. Det er altså den første oppføringen, det er alltid SOA-oppføringen, og så kommer som regel NS, for å fortelle hva som er navnekjennerne. Og så kommer gjerne MX-en, som er hva som er mail, og så kommer alt mulig annet graps. Men ser du at her er det blankt foran? Ingenting. Det blir også byttet ut med origin. Så husk det nå da. Alfa-krøll og blank. Begge deler blir byttet ut med origin. Jeg anbefaler ikke blank. Bruk origin. Unnskyld, bruk alfa-krøllen hele veien for å markere, sånn at det er lett å lese. Det er ikke noe vits å skrive origin-verdien hele tiden. Altså, du kunne ha skrevet eksempel.com på alle de 3 blanke linjene som første. Men å sette inn en alfa-krølle for å markere at det skal være noe der, gjør det. Jeg er vant til det, og synes det er lettere lesbart da. Noen filer så er det så fint at de bruker begge deler. Ja, 1 blank linje, og 1 med alfa-krøll, og så 1 blank. Og så lurer man på hvorfor det. Og det er selvfølgelig bare slurv. Man bør gjøre det likt da. I hvert fall være konsistent da. Enten bruk blank, eller bruk alfa-krøll. Og så resten av de her nedover er klassiske formater hvor du har bare navnet på underdomenet. Uten punktum bak, sånn at det er en relativ adresse. Så www, den vil altså definere www.example.com. In A sier at det er en A-oppføring, og da skal du ha en IP-adresse, og da trenger du ikke ha noe punktum bak. Hvis du har in CNAME, da skal du jo peke til et annet domennavn, og da er det veldig lurt å ha det punktummet bak som regel, for hvis ikke så får du V-hengt origin bak. Eneste gangen du ikke skal gjøre det er faktisk hvis du skal la være å gjøre det hvis du skal lage et alias til en host som er på samme zone. Hvis du skal ha et www1 og www2 egentlig bare aliaser av hverandre, så kunne du ha skrevet www1 in CNAME www2 uten punktum bak, for da ville example.com blitt hengt på. Så i det eksempelet her, akkurat det eksempelet i den fila der, så kunne du bare ha skrevet www. Ja, det hadde samme effekt, for den er faktisk i samme zone. Men hva er det vi skal huske? Punktum markerer om det er at det er et absolutt navn. Uten punktum så er det et relativt, origin blir hengt på. Blank eller alfakrøll
representerer origin, og serienummeret må alltid øke. Den siste tingen, det var det her at for hver eneste oppføring så kan du angi time to live der. Etter navnet så kan du angi hvor lenge den skal leve. Og det ser vi på det eksempelet der oppe. Den første SOA-oppføringen, der har de lagt inn en dag, selv om det var standardverdi. Så du kunne her nede på MX-oppføringen, så kunne du ha lagt inn 10 minutter foran. 10M foran der, så hadde det sagt at den skulle leve i 10 minutter. Og det her er jo egentlig ting som dere nå etterpå fikser de småfeilene dere har gjort, og så leker dere litt med å sette litt forskjellig time to live på de forskjellige oppføringene, og se at det faktisk stemmer. Se at det funker. Men det var det. Den siste biten, det var bare den lille andre slurvefeilen som noen gjorde. Nei. Har jeg ikke installert bind her? Det var litt kjedelig. Skal vi ta en annen da, så har sjansen på at hva skal vi ta da? Tilfellig valgt. Satser på at det var noe der som var lesbart. Bare sjekke først om den er der. Ja, greit. Da kan vi bruke den her. Skal vi ta litt sånn hvit bakgrunn og litt forskjellig? Litt større font. Skal jeg love ikke gjøre det her flere ganger, men og colors sånn. Greit. Så her har vi en zonefil. Ja. Så her ser vi litt forskjellige fine ting. Greit. Ikke noe klager på her. Og vi ser origin var riktig, og ja. Ja, bra eksempel. Supert. Aner ikke hvem det er. Det vet dere selv. Poenget var den knytningen i local her, hvor du skal angi selve zonen. Og der var det også noen som begynte å bruke filnavnet. Der også må vi huske på at det er zonenavnet som skal stå der. Så det skal altså være LPC, i det tilfellet her, 141.himmolle.no. Noen da hadde med den DB-en der, fordi at i læreboka så at der stod jo sub. Ikke sant? Men det var jo fordi at det var et eksempel med subeksempel.com eller hva det var. Så bare husk på det hele veien. At i definisjonen av zona, så skal det stå faktisk navnet på zona. Og samme i den her, så skal origin være navnet på zona der oppe. Og nå ser dere kanskje en ting, at det er duplisering av informasjonen. Du angir det i zone-statementen, hva zona heter, og du angir det i origin. Derfor så trenger du ikke angi origin, for at det er allerede definert i zona. Så det kan du også prøve. Kommenter ut origin-linja, se om det fortsatt fungerer. Det skal du egentlig gjøre. Det gjorde du i hvert fall på den bind-versjonen jeg har pleid å leke meg med. Ellers er det ikke noe mer. Og dere husker at, skal vi se om vi har gjort det riktig her. I options, se her nede ja. I options så er det listen on, den IP-adressen til den, og sier recursion no. Det man kan gjøre med bind, som er veldig effektivt, er at du kan si, du kan gi de her innstillingene for forskjellige nettverk, så du kan si at de som kommer utenifra, de har recursion no, mens vårt interne nettverk har recursion yes. Så da betyr det at bind både kan være en mellomlagrende, eller rekursivt mellomlagrende navnekjenner, og en iterativ eller autoritativ for de som kommer utenifra. Så det kan fylle mange roller. Så det der er ganske fint. Du kan til og med dele opp nettverket ditt i masse ting, så de ansatte på Høgskolen i Molde skulle tenke at de ansatte fikk tilgang til noen domennavn som studentene ikke fikk, eller kanskje studentene fikk noen spennende domennavn som de ansatte ikke fikk. Spørsmål? Ja? Om du har Porsche, så av en eller annen grunn så ser det ut med oppfatningen av at du kan bare kjøre en virtual host i omgangen. Å nei da, du kan kjøre 367. Okay. Det som er viktig er at i hver enkel virtual host så må servernavn være forskjellig. Så det er faktisk ganske genialt. Det er derfor vi liker vhost. Så
De her domeneshop og sånn, de kjører sikkert mange tusen VH-styr samtidig. Yes. Bra. Andre ting? Nei, den siste tingen jeg skrev til noen var at hvis du skal teste at, skal vi se. Hvis du skal teste at, at det virker, det der lille underdomenet ditt, så går det ikke bra å si bare links. Fordi at når Apache slår opp det her, så vil den bare velge den første VH-hosten den finner. Og hvis det da tilfeldigvis er den VH-hosten som du lagde for det underdomenet, så vil den slå opp den selv om du ikke har gjort DNS riktig. Så du må, bare for å verifisere, så må du ta en dig først og se at du får faktisk et svar. For det var noen der som trodde at alt var i orden, for det virket jo med links. Men du må sjekke at det faktisk virker på DNS-nivå. Først. Og så kan du sjekke at det virker i Apache. Men det som er det er jo selvfølgelig at du sjekker at, at hvis du skriver noe helt, noe som ikke finnes, så får du opp feilmelding fra links. Så du har på en måte sjekket hvorvidt det finnes eller nei, men du har ikke sjekket om VH-hosten din fungerer som en skala. Så var jeg kanskje litt uklar der, men... Nei, da er jeg ferdig med det der. Skal vi skripte litt da? Litt rande? Ja, kanskje det. Nei. Greit. Har vi noe spennende her? Jo, vi begynte jo... Ok, så hva gjorde vi sist? Vi sjekket input-argumenter. Antallet input-argumenter. Vi sjekket verdiene på de forskjellige. Så vi lærte oss å bruke if. Og jeg poengterte veldig sterkt to ting. Det ene er at vi aldri skal bruke read, for at skriptene våre skal ikke være interaktive. De skal gå klokka 2 om natta. Så vi skal ta inputet på kommandolinja, eller i kron, eller hvordan det blir. Og det andre er at de skal være robuste i forhold til brukerfeil. Så vi skal sjekke at input-argumentene gir mening. Så vi skal ikke la folk gjøre alvorlige feil i alle fall. Vi skal guide dem så mye som mulig. Og det her er ting som jeg spesifikt sjekker på eksamen. Så det er på en måte bare å lære seg det her. Ok, sånn teller jeg på antall argumenter, og sånn sjekker jeg de. Og så får du, hvis du klarer å lære deg det der lille der, så får du allerede da en god score på skriptoppgaver på eksamen. For det er en så sentral del av det. Så da har vi lært oss å behandle input fra brukeren, og vi har lært oss if. Og vi har samtidig lært oss den klammeparentesen, eller doble hvis du vil, for å teste. Så vi testet om input var en mappe, eller om det var en fil, eller vi kan teste om det er likt et tall, eller vi kan sjekke om det er likt en streng. Om dere husker alle de variantene på eksamen, det er ikke kjempeviktig. Da kan dere bare skrive at du har glemt hvordan du sammenligner med et tall, og så er det greit. Vi må på en måte huske struktur. Så den siste biten vi trenger å beherske da, det er forløkke. For hele poenget med en skript er jo å gjøre en operasjon mange ganger. Og da er det sånne klassiske ting som å løpe over alle filer, løpe over alle brukere, løpe over alle tall, og så videre. Så det første vi kan gjøre er jo bare sjekke den her igjen. Dere husker den konstruksjonen her, altså for, og så kommer løpevariabelen, og så i, og det siste som kommer der, det er en liste. En liste med tekststrenger, rett og slett. Så da kan du enten skrive inn manuelt, eller du kan få et program til å generere det. Kan vi se på home her. Ja, der har vi to mapper, greit. Så da kan vi skrive... Hvis vi skal hardkode da, det er jo ikke så lurt. Var det Samba-data? File er file. Skal bare se om det gikk fint.
Det jeg bare prøver å fortelle dere, det er at det som kommer etter inn, det er ikke noe magisk. Det er bare en liste med tekststrenger. Og da vil løkka løpe over alle elementene i den lista. Enkelt og greit. Det er ikke noe mer enn det. Det som er kluet, det er hvordan lager du den lista. Og det er klart, hvis du hardkoder det sånn som jeg gjorde nå, så funker det innmari dårlig, for at hvis det da kommer en ny bruker, så må jeg jo inn da og legge inn hjemmemappa hans også, og hvis det er 1000 brukere, så blir den linja der veldig lang. Og da er det du, på et eller annet vis, ja, det er to varianter da, klassiske, hvis vi skal jobbe med filer, det er å bruke den samme wildcard-mekanisme som fungerer på kommandolinja, at du bruker bare stjerne. Så det der vil da liste opp alle filer eller mapper som ligger i mappa home. Så målet nå er at det her gir samme svar som i stad. Det er jo ikke alltid at det gjør det. Det skjer jo at man glemmer noe, men yay, det gikk bra. Det er den ene måten å gjøre det på, og det vi snakker om nå er å lage lister som løper over filer eller mapper. Det er en veldig, veldig vanlig oppgave. Skal du sjekke diskforbruk, eller skal du sjekke om det er feil eiere på mapper, eller hva det er, så løper du over de. Så det her er da alltid den beste måten å gjøre det på, å bruke wildcard sånn som det. Hvis man ikke vil det, så kan man jo bruke funksjon. Hvis man glemmer wildcard, så kan man bruke funksjoner som man vet gir et resultat. Så det jeg har her nå, inni der så står det ls home. Og dere vet at ls, det lister opp filene som er i en mappe. Og for å få det til å bli en liste som jeg kan bruke her, så må jeg si fra at den skal kjøres her. Akkurat på den plassen, altså der, så skal den kommandoen kjøres og outputen settes inn. Og det gjør du ved å ha den besvergelsen her, dollartegn, parentes, og så sluttparentes der borte. Og det er rett og slett en måte å kalle det programmet på. Og dere ser at det funket ganske bra, men dere ser en liten forskjell, at nå fikk vi ikke hele stien. Nå fikk vi bare navnet på den mappa som lå i home. Og da er det litt avhengig av hva er det som er best for dere. Er det å ha hele stien med home, eller trengte dere bare navnet på mappa? Det er litt forskjellig behov. Det er klart at du kan jo gjøre sånn da. Det er jo en fordel med LS, at du kan begynne å gi argumenter. Hvis du kan si minus A, da får du med punktummappene. Skal vi se om det gir noe forskjell. Se der, ja. Vi gjør det en gang til da. Da fikk du med punktum, som er seg selv, og to punktum som er foreldremappa. Det vil du ofte ikke ha, men kanskje du ville ha det her. Så bare vær klar over det. Og så skal dere lære noe som er ekstremt viktig. Det er at den her biten som jeg har her, altså med dollartegn og så parenteser foran og bak, det er den anbefalte måten å gjøre det på. Der er det lett å se hvor koden din kjører, men sånne gamle folk som meg og resten av verden er vant til å beskrive sånn. Med den fnutten som er baklengs. Det er ikke en apostrof, det er en backtick. Hvis dere ser de der, så er de to linjene der da, de er de samme, ok? Eller for å gjøre det enda tydeligere, skal vi se. Sånn. De der to tingene der er ekvivalente. Jeg skal ta bort den feilen der. Om du kjører det sånn, med dollartegn og parenteser, eller backtick foran og bak, så får du det samme resultatet. Og begge deler er støttet. Så finner dere et skript på nettet, så kan jeg nesten garantere dere at det er alternativ 2 her som blir brukt. Men dere som skal begynne å skrive deres egne skript, så gjør dere sånn som det der. Altså, med dollartegn og parentes. Og jeg skal vise dere hvorfor. Fordi at du bruker samme konstruksjon for å regne. Skal du legge sammen to tall, unnskyld, så bruker du den, og så skriver du 2 pluss 2, eller 2 pluss 3 da. Da bruker du alltid dollartegnet for å markere. Enten så skal jeg hente verdien av en variabel, eller så skal jeg kjøre et program, eller så skal jeg regne.
Alltid dollartegn først. På en måte da har du... Ja, det blir, jeg synes det blir lettere i alle fall. Men her også så finnes det andre måter å regne på. Skal vi sjekke at den der virker forresten? Så husker du at du kan avslutte et skript midt inne i bare ved å si exit. Så nå kjører jeg ikke forløka, nå skal jeg bare kjøre det regnestykket der. Yay! 2 pluss 3 er 5. Veldig bra. Hvis du skal begynne å regne med flyttall og sånne ting, med masse komma, så er det ikke gitt at det der er måten å gjøre det på. Vi kan jo se hva som skjer. Moroskyld, så kan vi ta og... La oss si at den maskinen her er satt opp med punktum som desimalskille. Da var han ikke så veldig glad i det. Jeg tenker at hvis vi prøver med komma da, kanskje satt opp med norsk språk på tolking. Sikkert ikke det heller. Jo da, men da skjedde det noe rart. Så hva er konklusjonen? Vi bruker det her til den konstruksjonen der til å regne med heltall. Hvis dere skal regne med flyttall, så bruker dere et program som heter BM. Apt-get-install BM, nei, BC kanskje, skal vi se. BC 2,3 pluss 4,5. Skal vi se, bare sånn da. Ja. BC har to varianter. Du kan kjøre det interaktivt, og så kan du kjøre det som en kommando. Men den kan regne alt mulig. Det er en avansert kalkulator, rett og slett. Så hvis dere trenger det, så bruker dere den, og så kaller dere den som et program. Det var ikke noe viktig. Det viktige var bare å huske at hvis dere får beskjed om å regne, så regner vi med heltall, og andre ting det skal vi ikke kunne. Jo, nå begynner vi å komme ganske langt. Dere er flinke. Veldig bra. Det vi trenger nå, det er å kunne løpe over tall. Enig? Nå har vi lagd en liste hvor vi løper over tekststrenger. Nå skal vi bytte ut disse tekststrengene med å løpe fra 0 til 10, for eksempel. Eller alle partall. 0, 2, 4, 6, 8, 10. Altså, sånne varianter. Da går det an å lage en forløkke sånn som dere er vant til i andre språk, eller som dere vil lære i P og P til våren. Men jeg vil at dere faktisk bare skal kunne den der forløkka der. Dere skal bare kunne den varianten. Så dermed må dere lære dere en måte å generere tall på. Og det skal vi få nå. Så det kan vi gjøre på kommandolinja. Og det er en kommando som heter sequence. Den starter med et tall. La oss si at den starter med 0 da. Og så skal du angi hvor mange den hopper. Skal den hoppe 1 eller 2, eller så la oss si at den skal hoppe 2, så da får vi bare partall, og så skal vi gå hvor langt? Til 10. Hvis dere lærer dere den sequence nå, og bare den ene forløkevarianten som jeg viste dere, da har dere alt dere trenger. Dere trenger ikke lære flere forløker i det hele tatt, og dere genererer tallene på den måten der. Så hvis jeg skal bruke det der nå da, da må jeg bare bytte ut ls inni her med den kommandoen, rett og slett. Ikke glem dollartegn-parentesene, så dytter du kommandoen du skulle kjøre inn der. Og da vil den lage en liste med tall, og vi vil løpe over den. Nå heter variabelen vår file, og da synes jeg hater variabler som er meningsløse, så jeg vil bytte ut den med, skal vi si tall da. Bortsett fra at jeg har tenkt å bytte ut tall, så prøver jeg en gang til da. Tall er tall, eller, ok. Er dere med? Det er viktig at dere er med, så hvis dere ikke skjønner, så spør dere. Jeg mener at selv om dette er uvant, så er det altså if dere skal kunne, og det er forløkker. Og nå er dere i posisjon til å gjøre himla mye rart. For nå har jeg sagt ekko, tall er tall. Og det er jo litt kjedelig. Vi må gjøre noen andre ting. Noe nyttig,
Ikke sant? Så vi kan begynne med å gjøre noe nyttig, og det er at vi bytter ut det her oppe og går tilbake til home stjerne. Da løper vi altså over, og så skal vi bytte ut den der til mappe. Så vi tar en forløkke mappe som løper over alle mappene i home, bare der. Og så lurer du på hvor store de er. Altså du har lyst til å vite hvor mye data har brukerne mine. Ikke totalt sett. Hvis du skal vite totalt, så skriver du DU, det er disk usage, minus S for sum, og så kan du summere opp. Ah ja, på home der er det 380 kilobyte, som er veldig lite da, for jeg har ikke lagt inn noe som helst der. Men hvis du vil vite det for hver enkelt bruker, så kunne du ha gjort det, du kunne gjort sånn da. Bare skrive en stjerne bak, for da DU er lur nok til å behandle det. Men jeg tenkte vi skulle få skriptet vårt til å gjøre det samme da. Sånn er det ofte at vi lager skript, som kanskje ikke er helt nødvendig, men det er jo for å lære oss det her, så vi skjønner det. Ok. DU minus S mappe. Og så hvis vi er litt snill, så kan vi jo skrive en litt sånn beskrivelse over. Echo mappe mappe inneholder inneholder kolon. Skal vi kjøre det der da? For da kan vi lære et par ting. Nå ser du at jeg hele tiden skriver punktum og skråstrek, så jeg gir hele stien til skriptet, derfor at det ligger ikke i path-variabelen. Jeg fjernet jo det etter at vi hadde den morsomme evige løkka. Så da står det her at mappe home-hans-fn inneholder, og så kommer outputen fra disk usage. Og da ser dere to ting her som er litt teit. Det ene er at det blir brukt over to linjer. Ekkoen kommer på en linje, og så kommer det der på neste linje. Og så er det gjentatt, ikke sant? Der står det home hans fn, og der kommer det home hans fn. Og det er fordi at disk usage gjør det der for oss. Men da må vi begynne å være litt lurere. Lære litt til. Så det ene vi kan gjøre, det er å lære oss å tilordne resultatet til en variabel. Så size er lik, og så kaller du bare skriptet igjen, akkurat sånn som du gjorde tidligere. Du bruker dollartegn og parentes rundt, og så den kommandoen du ville kjøre. Og da får du altså resultatet av den kommandoen havner i variabelen size, og så kan jeg bruke den variabelen her. Det der er veldig, veldig vanlig, at du tar resultatet av en kommando og dytter det inn i en variabel, fordi at du skal bruke den igjen senere. Ok? Vi er fortsatt med. Prøver å kjøre det her. Ja, litt bedre. Enig? Vi får det på en linje i alle fall. Fortsatt veldig irriterende at den kommer på nytt der borte. Men jeg begynner å nærme meg. Så kan vi prøve å fikse neste ting. Og da er det vi husker de her vertikale strekene våre som vi hadde i begynnelsen når vi snakket om det her, eller en pipe, som gjør at du kan sende output fra ett program til et annet. Så det må vi trene på. Da synes jeg ofte det er greit å klippe ut den linja jeg holder på med. Og så går jeg til kommandolinja. Så hvis jeg nå skal... Ja, ikke sant. Det er tøft. Så vi ser outputen av den der er sånn. Men nå vil jeg bare ha tallet. Og da er det to muligheter. Det ene er å slå opp i manualen til DU og se om det er et argument som forteller den at den skal bare skrive ut tallet. Og det kan godt tenkes at det er. Så hvis dere skriver mann DU og leter, så finner dere kanskje en opsjon som sier fra at den skriver ut bare tallet og ikke mappa. Men nå skal vi komme med en mer generell løsning. Og det er å sende det videre til et annet program. Og da er det mange program du kan bruke for å bearbeide den strengen der. Det finnes muligheter i Bash selv, som gjør at du kan få dem til å dele opp det der i en streng.
Som jeg av og til syns er litt kryptisk, rett og slett. Så derfor så skal vi bruke den generelle løsninga. Så du har en funksjon som heter cut, for eksempel. Den deler opp en streng i flere ting. Og så må du fortelle hva den skal bruke som skilletegn. Så den første sier field 1, og skilletegnet er blank space. Og så var det kanskje ikke det. Var det en tab, kanskje? Vi ser om vi får det til, da. Det er ofte det her. Funka ikke så veldig bra. Skal vi se. Ja. Hvordan får vi den til å tolke det som ett tegn, da? Skal vi se. Dere skjønner problemet, at cut den aksepterer ett tegn som vi skal skille mellom. Og den ser ikke den der. Ok, men det er et godt eksempel, det her. Da tar vi neste verktøy. Det gjør ikke noe at jeg ikke fikk det til med cut. Altså på oppgaven deres så skal vi ikke gjøre det sånn at det der er problemet, men da finnes det andre verktøy som folk liker å bruke, og det er awk. Og den synes jeg ofte er enklere, men det var litt mer å skrive. Men da skriver du bare print 1. Poenget mitt er at det finnes mange måter å gjøre det på. For å få den der cutten til å virke, skal jeg bare lage et tulleeksempel her. X, Y, Z. Hvor jeg bruker mellomrom imellom. Så vil jeg plukke ut den andre feltet, som er Y-en. Og så sier jeg at delimiter er mellomrom. Da funka det, ikke sant? Problemet i stad var bare at det var en tab. Som jeg ikke klarte å gjengi riktig, sånn som cut skjønte det. Så i det eksempelet her så bruker jeg awk, da. Yes. Hvis du skriver awk og print $2, da teken da... Ikke sant? Da får den stien. Og det som er litt kult, altså awk er et vanvittig kraftig verktøy, det er et eget skriptspråk i seg selv, men du kan gjøre sånne enkle ting som det her, som er vanskelig på andre måter. Så hvis du bare husker den besvergelsen her, så kommer du langt. Ja, vi kan gjøre en artig ting til da, når vi først holder på med det her. Vi vet jo at passordfilen ser ut sånn som det her, og den er skilt med kolon, ikke sant? Så du har brukernavn, og så kommer passordet som er X-en, for den er tatt bort, og så kommer ID-en og så videre. Ok, hvordan får du tak i alle brukernavna? Jo, da bruker du enten cut eller awk. Så la oss gjøre det. Yes, det var en kjempegod idé. Fantastisk. Så da sender vi det samme inputen rett til cut, og felt 1, det inneholdt brukernavnet, og skilletegnet nå er ikke en space, men kolon. Yay! Så der virket det helt fint, for der var det bare kolonne. Og det samme kan du da gjøre med awk. Hva er poenget her? Jo, dere bør kanskje lære dere en av de her. Enten lære dere cut eller awk. Dere trenger ikke kunne begge, men det er såpass nyttig at dere må bli vant til en av de. Da er vi glad og fornøyd, så prøver vi print 1 igjen. Ikke sant? Og det funka ikke, og det er fordi at awk som standard har en blank space som skilletegn. Så nå forteller awk også at det nå er kolonne. Og da tror jeg den bruker minus f for å fortelle at det er... Yes. Men som sagt, lærer dere en av de, kjempenyttig verktøy til å splitte det opp. Og hente ut og stå i. Så med det der på plass... Vi tar den der vi. Så skal vi klare å få til det her rare skriptet mitt, som er helt unyttig. Da tar jeg altså output fra DU, sender det videre til awk, og skriver ut det første tallet, som er størrelsen. Og så kan jeg hive på kilobyte bak, for jeg vet at outputen fra DU var kilobyte. Og da begynner det her å bli litt bedre i alle fall. Skal vi si clear. Sånn. Åh, fantastisk.
Så hva har vi lært nå? Vi har laget en løkke. Vi har lært å tilordne en verdi fra en kommando inn i en variabel. Og vi har også lært å bruke denne vertikale streken, eller pipe, for å bearbeide data før vi tilordner til en variabel. Det som gjenstår nå, det er litt mer sånn triksing med variabler. Og det tenker jeg at dere egentlig kan leke dere videre med på det her. Nå har dere på en måte, i det lille eksempelet her, så ser dere, nå er det ikke noe den if-biten borte, det tester ikke input-argumenten her, men for det var i det andre skriptet fra forrige forelesning, men det her er det man på en måte trenger å kunne. Løper over en løkke med et eller annet, du kjører noen kommandoer som du kanskje tilordner til en variabel, og så bruker du den variabelen etterpå. Og med denne konstruksjonen her, så kommer dere vanvittig langt. Hvis dere nå i tillegg inni her, if size greater than 300, then, nå begynner vi vel å nærme oss en eller annen oblig som jeg har laget en eller annen gang. Kanskje til og med den obligen her for alt jeg vet, men det er helt i orden. Hvis størrelsen er større enn 300, det er bare de som er interessante, for det er de som har brukt mye. Det er selvfølgelig veldig lite da, men ok. De som har brukt mer enn 300, de er de vi skriver ut. Og da kom bare han, Hans FN, for han, den Samba-datamappa, der var det ingenting. Eller du kan si at du kan skrive ut de som er små. Og det var Samba-data. Og sånn kan vi holde på. Poenget er at forløkke med if-løkke inni og litt andre variabler, så kan dere automatisere nesten hva som helst. Og det er ikke noe mer enn det her vi skal kunne. Men dere må på en måte kunne de her verktøyene så godt, at dere på eksamen klarer å være fokusert på det lille problemet jeg gir dere. Akkurat sånn som i obligen, så er kanskje problemet litt vanskelig, men hvis dere i alle fall har kontroll på bruken av if og for og variabler og tilordning av resultatet av en kommando inn i en variabel, så skal dere få det til. Og som vanlig, ta det steg for steg, begynn med det enkleste først, sjekk input, bla bla bla, lag forløkka, test at det funker i hvert fall én gang. Det jeg pleier å gjøre da, det er at, det kan jeg vise dere da, forresten. For å sikre meg at det bare går én gang, så kan du skrive break. Eller exit, hvis du vil at den skal gå helt ut av skriptet. Men hvis du sier en break der, så kjører den bare den første loopen i forløkka. Så kan du teste at den funker før du setter i gang en operasjon på 10.000 brukere. Det kan være lurt. Alternativet da, er å trekke ut all den koden der, ut av forløkka, men det er litt dumt, for da får du ikke med deg på en måte den variabelen som forløkka setter opp. Så jeg anbefaler å dytte inn break, for å avslutte. Loop one time only. En annen ting som kan være lurt å huske, det er, kan vi ha her da, else. Altså hvis den ikke er min, hvis den er continue, hvis du på en måte ikke er interessert i å fortsette på de tingene som er videre her nede, kanskje du har masse kode her nede, så kan du si continue, og da hopper den til starten av forløkka på neste gjennomløping. Så break for å bare kjøre en gang, continue for å avslutte den kjøringen du er inne i og gå til neste element i løkka. Så en måte, hvis du nå, skal vi se, hvis du bare har lyst til å kjøre den første linja for alle sammen, så kunne du gjort sånn som det der. Da gjør du den første linja, og så når du kommer til continue, så hopper du øverst over løkka igjen, opp hele veien. Så da kommer du aldri ned til if-testen her, det må vi prøve. Vi vet jo at den if-testen der egentlig skal gi ett output. Og nå håper jeg at den gir ingenting da. Skal vi se, prøv å kjøre den en gang til. Det gikk jo så fort. Ingenting. For da, når du kommer til continue, da hopper den over alt det som kommer etter, og tar neste element og stopper helt øverst. Så break og continue er greit å bruke. Break kan du bruke for å debugge for å bare kjøre en gang, eller hvis du faktisk vil avslutte forløkka. At det er ikke noe mer å gjøre. Du har funnet feilen, og du er ferdig.
Og nå er jeg ferdig med forelesningen for i dag. Fantastisk.